I denne episoden av Night Patrol presenterer Ørjan det essensielle utstyret enhver sikkerhetsvakt bærer med seg. Vi får I tillegg et unikt innblikk I hverdagen til selveste nerven til security, nemlig operasjonssentralen. Følg med. Litt vanskelig. Så det da kondomer, fordi enda mer vanskelig. Gaffa når det blir alt for vanskelig. Hører de dårlig, så bruker de ropert. Og sover de, så vekker de med lydhorn. De sultne, så får de da banan. Kaffekopp, det gir ikke bort vann. Stripse sammen fingre hvis de for klåfingre. Vi måler hvor lange de Vi lyser de I øya. Skriver opp telefonnummer til fine damer. Vi klipper sunt skjermkort, og det vi trenger ikke å gå inn på å bruke det her til. Vi går og ser på Opsen, der sitter et par av de andre karer av. Da vi titt på det. Jeg heter Fredrik Nordmoen, jeg security-koordinator på The Gallery. Det innebærer å styre ressursene, at de på rett sted til rett tid. For eksempel, hvis en deltaker driter ned dassen, så må vi sende en vakt til å passe på dassen. Til den trusselen tilintetgjort, og dassen skinner igjen igjen. Vi har radiosamband, hvor vi har et eget spesielt utviklet språk som vi bruker for å sende viktige meldinger. Det kaller vi for blomsterspråket. 9-1, Sierra, Echo, Tango, svarer. Det snerk I suppa. Jeg gjentar snerk I suppa. Åh, helvete! Faen, nå! Ok, nå må vi ut. Nå må vi ut. Nå går vi ut. Nei. 9-8, snerk I suppa, snerk I suppa, 9-8! Snerk I suppa et internt kodeord når crewcare serverer torsk. Da rømmer alle på statuen eller kjøper burger I stedet. Og det ganske krise når det torsk. Burger mye bedre. Det har gått veldig fint. Mye deltakere på kort tid. Vi hadde en liten case som du fikk med deg nå. Utover det så har det gått ganske smidig.